Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina syrom. I dag skal vi se på hvordan du setter inn maljer med maljeutstyret fra Biltema, rett og slett. Kjøper maljetangen til Biltema, så følger det med 20 sett med maljer, altså 20 overdeler og 20 underdeler. Selve tangen tar du av den stopperen på her, så har den mulighet til å rotere denne lille, jeg mener det er noe teflongreia her. Du flytter på den sånn at den flate siden står mot toppen, metallsiden. Da har du fått en presse så du kan lage hull i stoffet som du holder på med. Det er vanskelig å se, men min er blitt ganske bøyd, men den funker like bra fremdeles, så jeg har hatt den i snart 3 år. Jeg har alltid stabilisering bak på stoffet når jeg holder på med maljer og trykknapper. Så jeg presser hull. Det er ikke alltid det går helt gjennom. Hang det igjen en liten flik. I tillegg så vet jeg, for nå har jeg prøvd mange ganger, at maljene til Biltema, de er ganske mye større enn det hullet som jeg får stanset ut ved hjelp av maljetangen. Så jeg klipper et ørlite hakk her inntil siden, sånn. Når du skal sette i maljen, så setter du den med den største delen fra den peneste siden, altså med den ovenfra og ned. Presser den gjennom hullet, sånn. Legger på den ringen og presser ekstra godt til. Så må vi snu tilbake verktøyet her. Så skal metalldelen treffe den delen der hvor vi la fast den løse ringen. Så når jeg løfter det opp nå, så betyr det at det skal ligge sånn. Nå håper jeg dere ser sånn. Og da er det bare å trykke sammen. Sånn. Da har den høyden bøyet seg ned og låst fast den ringen. Og så ser det helt strøkent ut fra forsiden. Fordelen ulempen med tangen fra Biltema, det er at du trenger en ny tang for hver størrelse av maljer du skal presse. Så denne tangen her er til maljer med 8 mm hull. Og jeg har også en tang her som jeg har på 12 mm hull. Sånn typisk så koster maljetang og 20 maljer rundt 60 kroner, og så koster det ca. 20 kroner for å fylle på med 20 ekstra maljer. Jeg har brukt disse i sånn type joggebukser, hettejakker og sånn, så jeg har brukt det med selv. Og jeg har hatt i vaskemaskin og tørketrommel mange ganger, og de er jo 3-4 år gamle disse klærne. Og det sitter like bra. Det eneste er at de blir litt matt i vask. Men det er absolutt et alternativ. Takk for at du har sett på denne korte videoen om hvordan denne tangen fungerer. Jeg håper det gjorde det litt klarere for deg. Jeg skal ikke kimse av disse Biltema-tangene også, fordi at jeg har brukt de som sagt og hatt egentlig veldig fine resultater med de. Og det er lett å få tak i hvis du bor i nærheten av Biltema selvfølgelig, og du trenger litt størrelse på maljene dine. Jeg håper du har lyst til å fortsette å følge med, enten på YouTube, på bloggen eller på Facebook. Og så sees vi veldig snart.